Ja. Men du, jeg kan ikke teksten helt uten at det nå kan jeg få brukt den der. Ja, du skal få teksten i kamera som vanlig. Ja, så bra. Da jukser vi litt. Post, det betyr etter, og modernisme, den var en retning på begynnelsen og midten av 1900-tallet. Så postmodernismen er det som kom etter modernismen. Men hva handler den egentlig om? En klisjé inn mot journalistikken, det er å skrive at nå er alt lov, og litt sånn er det med postmodernismen i litteraturen også. Men når alt er lov, så blir det vanskelig å si hva som er de typiske trekkene. Det typiske ved postmodernismens litteratur er nettopp denne blandingen av mye forskjellig. Mange har brukt ordet karneval om litteraturen i postmodernismen. Og akkurat som i et karneval, så viser den postmoderne litteraturen fram det ekle, det morsomme, det stygge, det overdrevne, det vakre og det utrolige. Postmodernismens oppretning ble tydelig etter 2. verdenskrig og pågår vel egentlig fortsatt. Og det går an å si at postmodernismen er en reaksjon på de skråsikre ideologiene som preget det blodige 1900-tallet. Postmodernismen er litteratur for mennesker i en sammensatt verden hvor det ikke finnes enkle svar. Og som Erlend Loe skriver i romanen L fra 1999. Dere sier at den store fortellingen er død. Dere vil ha små fortellinger. Det skal dere faen meg få. Og det får vi i L, for den handler om en kompisgjeng som gjør nesten ingenting på en stillehavsøy. Bare hiver den til deg, boka. Ja. Og den kan jo leses som en parodi på de store oppdagelsesfortellingene. Postmoderne romaner er ofte preget av usikkerhet, parodi og ironi, sånn som L av Erlend Loe. Ofte så kan vi ikke stole på fortelleren, for mange av disse romanene de veksler mellom ulike skrivestiler og sjangre, og i mange av dem så er det forfatteren som er en del av handlingen selv, akkurat som i L av Erlend Loe. Bøkene er ofte klar over at de er bøker og kan henvende seg direkte til leseren. Postmodernistiske bøker er ofte litt leken. De har en slags innebygd glede over å være litteratur. Postmoderne romaner de mangler ofte en kronologisk fortelling. Historier kan være delt opp og fortalt litt sånn hulter til bulter. Og en ting til. Postmoderne romaner de viser ofte til andre bøker, historier og filmer. Og sånn sett så ligner de litt på internett, men mer leken og hentet ut fra seg selv. Vi skal se på noen eksempler. I Italo Calvinos roman «Hvis en reisende en vinternatt», så begynner selve romanteksten allerede på forsiden, og fortsetter videre fra coveret. Bare kom helt frem og vis ja, den. Ja. Bare kom, hvis jeg holder den her liksom, ja. Så bare holder den der i 5 sekunder. Perfekt! Yes, boka den er omtrent som et puslespill eller et dataspill. Den er faktisk som et dataspill, ikke et puslespill. Den boka her, den er omtrent som et dataspill, og du utforsker ulike begynnelser på romanen inni denne romanen. Og det er du som er hovedperson i historien. Boka den kan leses som en lang diskusjon om hva en roman egentlig er, og om den nødvendigvis må ha en begynnelse, en midte og en slutt. I postmodernismen så glir sjangrene over i hverandre. Et annet eksempel er Hunter S. Thompsons bok «Frykt og avsky i Las Vegas» fra 1971. Hvor mye av den er troverdig journalistikk? Hvor mye av den er troverdig journalistisk reportasje? Hvor mye er fri fantasi? Og hvor selvbiografisk er den egentlig? Hvor mye drugs tok de? Ikke godt å si. Boka har blitt en klassiker innen det vi kaller gonzo-journalistikk, som er en reportasje hvor journalistene er veldig synlige selv i historien de forteller. I Norge så har Herbjørg Wassmo skrevet om seg selv i flere romaner. Først i flere bøker uten å bruke sitt eget navn, men med tydelige elementer fra sin egen historie. Og i 2013 så gjorde hun det helt tydelig i «Disse øyeblikk», en roman om kvinnene i hennes egen familie og om hennes egen historie. I det store eventyret av Jan Kjærstad fra 1987 så består teksten av mange typer forskjellige tekster. Akkurat som hos Italo Calvino så leker boka med det å være bok. Noen sider har fått uthevet skrift, og på flere sider så står det stikkord i margen. Boka bruker ulike skrifttyper, og som i mange av Kjærstad sine bøker så er boka nesten som en vev av historier og sammenhenger, litt som en labyrint. I 2019 så avslutta Lars Saabye Christensen sin romanserie «Byens spor». Det som er spesielt med denne boka er at han selv er en del av teksten. Romanen det handler om personer som vi er blitt kjent med i de to første bøkene, men er like mye en slags selvbiografi. Forfatteren han bryter inn som seg selv og skriver mye om sin egen kreftdiagnose,
og kommenterer andre bøker han har skrevet i et langt forfatterskap. Og han kommenterer også valgene han tar når han skriver. Og han kommenterer historien og romanfigurene i Byens bord samtidig som han forteller den til oss. Ok, men da tror jeg vi har det. Ja. Det står i manus her at vi skal be folk sende oss spørsmål i kommentarfeltet. Ja. Gjør det. Skriv kommentarer og spørsmål, så skal vi svare på dem. Vi har alle svar. Vi kan alt. Og så, men neste film da, hvordan skal vi lage den? Nei, neste film det blir en sånn ett minutt, hele litteraturhistorien på ett minutt. Ja. Ja, og når vi har gjort det en gang i fremtiden, eller nå, hvis dere ser denne filmen om lenge, så vil det være en link her et sted, eller i kommentarfeltet, til den filmen med hele litteraturhistorien på ett minutt. Yes. Det er den du ser rett før du går inn til muntlig eksamen. Ikke gå glipp av den. Ikke gå glipp av den, nei.